Cosinus. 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 Flyr 10 meter! Ha! Er du klar? Nei, nei! Ikke skyt! Ikke skyt! Ikke skyt meg! Ikke skyt på meg! Ikke skyt! Ikke skyt på meg! I dag skal det handle om lengde. Og vi skal se hvor langt vi klarer å skyte stuntbamsen Nansen med en katapult. Det finnes mange lange ting. Noen slanger kan bli over 10 meter lange. Og dette er en limousin. En kjempelang bil. Når du vil vite lengden på noe, finner du ut hvor langt det er fra et punkt til et annet. Dette er 100 centimeter, og det er det samme som 1 meter. Og denne mynten blir kastet over 2 meter. I mange idretter handler det om å komme lengst mulig. Han her er kjempeflink til å kaste spyd langt. Hvor mange meter tror du han kaster? Det er over 90 meter! Hvis noe er kort, er det best å måle i centimeter. Og hvis du springer maraton, blir det så langt at den bruker kilometer i stedet for meter. I en kilometer er det samme som 1000 meter. Men noen folk syns ikke maraton er langt nok. En gang var det en mann som gikk rundt hele jorda. Det er 75 000 kilometer, og det tok 11 år. Nå må Cosinus finne planken som er passelig lang. Å nei! Å nei! Det finnes mange forskjellige barter. De kan være svarte, snurrete eller snurrete. Men i dag handler det om lengden. Hvem har den lengste mustasjen i mustasjklubben? Tore. Erik. Kjell. Bjørn. Geir. Per. Aril. Bjørn. Lars. Olav. Arne. Knut. Håkon. Tommy. Terje. Klar, ferdig, mål. Strekk på. Nei.
vinneren med 68 centimeter lang mustasj er Geir! Gratulerer! Hva føler du nå? Ja, hva bruker jeg å si det store idrettskarren da? Sliten. Du sliten, ja. Ja, sliten. Og der forsvant skogstallet. Vi skal kjøre til Hammerfest. Der er det Hammerfest. Tar du dere Solveig? Hammerfest! Ja, men vi skal ikke kjøre bil. Du skal fly, og jeg skal sitte på. Jeg og Kosen skal på tur fra Trondheim til Hammerfest, men vi må reise på raskest mulig måte, og det er på dragryggen. Nei, nei, nei. Det raskeste er bil. Se hvor fort det går, da. Ja, men det er jo egentlig mye lengre enn det ser ut her. Og dessuten, du er akkurat like rask som en bil, sant? Men hvis vi skal kjøre bil, så må vi kjøre på bilveien. Den går sånn. Veien går veldig i sikksakk. Sånn, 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 sånn. Her og der, og her og sånn, og sånn og sånn. Så langt blir det hvis vi skal kjøre. Skal vi se. Sånn. Det var med bil. Men hvis vi skal fly, så kan vi fly i rett linje. Sånn. Sånn. Ser du hva som er kortest? Ok, det er den. Det er greit. Jeg skal fly deg til Hammerfest. Men da må du bære meg tilbake. Kosinus, du veier 300 kilo. 300 kilo med kjærlighet! Vet du hva? Vi kan kjøre bil. Vi skal på biltur! Vi skal på biltur! Kan vi stoppe på alle bensinstasjonene og kjøpe is? Alle? Kan i hvert fall stoppe på den i Sparbu. Ja. Og så den i Maja-vatten, da. Ok. Og så må vi også stoppe på den i Storforsei. Der har de softis. Jeg vet det, da. Og kan vi stoppe på den den i Fauske? Ja. Ballangen. Ja. Og så ja. Den i Olderdalen. Og så kan vi stoppe på den i Øksfjord, eller? Ja. Solveig. Jeg håper han flyr 10 meter! I gang! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0! Det var mye lengre enn 10 meter! Ja. Det var en kort flytur for en drage. Men en lang flytur for en bamse! Kokosinus. Kokos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kokosinus. Kokos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hvorfor er zebraen hvit og svart? Finner du fram på en skattekart? Hvor mange hjørner har et laken? Solveig og Kosmos tar saken. Hvor mye vann får plass i en ballong? Før ballongen sprekk hos i spjøing? Fyk av sted med en sprut. Solveig og Kosmos sjekker det ut. Sjekk det ut, sjekk det inn. Hvor ofte får du terningkast igjen? Hvis du kaster igjen og igjen, er det sannsynlig at du får 3? Solveig og Kosmos sjekker det. Hvor fort springer et menneske? Raskere enn en gepard eller skilpadde? Puma, pinnsvin, kanin eller hare? Solveig og Kosmos har svaret. Sjekke ut, sjekke inn. Sjekke ut forskjellige ting. Sjekke ut som vi lurer på. Sjekke ting vi ikke får til å forstå. Kosmos.
synes. En, stå på et ben. To, ta av en sko. Tre, hink av sted. Fire, husk å flyre. Fem, gi en klem. Seks, spis en kjeks. Syv, en, to, tre, snur.